Ja, var det rustetida begynte i går, eller? Ja, den har vi holdt på i 15 dager nå. Ok. Og hvor lenge har dere pusset båt da? En måned eller annen. To måneder. Ja. Så det er drømmen er å få egen seilbåt? Ja. Men, og det var en båt som dere fikk veldig billig? Ja, den ble jo gratis etter hvert da. Ja. Etter at motor og alt røk. Så selve skråket er gratis. Den flyter? Den flyter. Så det dere gjør er å bygge ny innredning? Stemmer. Og så skal dere på dekket etterpå? Ja. Ja. Og da er det en båt som funker sånn halvveis? Mangler rekkestøtter og sånn? Ja, det ligger på brygga. Ja. Så vi blir nok en komplett båt etter hvert. Ja. Men det er mye som skal gjøre nå. Og dere har gjort nå byttet av alt det elektriske? Alt elektriske og vannsystemene, eller vann, alt av vann. VVS? Mm. Ja. Og alt, egentlig alt av konstruksjonen inne da, ja. Bygdom eller lagdom eller restaurant. Så det er på trangt budsjett? Ja. Så skjønner jeg at dere begge, når dere alle jobber i båtbutikk på Maritim, så det er jo litt av greia å få erfaring og lære seg ting også. Men likevel så er dere på eBay og kjøpte noe elektronikk. Ja, altså, det er så dyrt. Ja. Uansett hvor man handler om det er på bitene på Maritim, så brytepaneler og sånne småting er kjøpt på eBay. For å spare noen kroner. Og så får dere solcellepanel som skal gi litt strøm til å lade mobiler. Ja. Og ja, så mye er fra biltema. Ja. Men primært så var det dagsturer dere skulle bruke båten til, men dere har litt mer, litt større mål? Ja, noe som skulle, ja. Ja, vi har en 2 ukers ferie, er det ikke det? Ja. I juli, ja. Hvor vi egentlig skulle til Bali. Ok. Så det ble litt endring i planene på grunn av koronaviruset. Ja. Så dette her at med koronasituasjonen har gjort at dere egentlig fått litt mer tid til å mekke båt? Ja. Men da blir det seiling langs norskekysten da? Ja, og hvis vi planer egentlig å dra til Sverige hvis det er åpent. Ja. Men ellers så blir det nok til Lyngør et eller annet sted hvor han har familie. Ja. Så blir det en liten lang tur. Ja. Og dere har seilt litt før alle sammen? Ja, så i det små. Ja. Men ikke på overnattingstur eller? Ikke med seilbåt. Nei. Bare med vanlig motor. Navigering og sånt da, det er greit? Ja. Ja. Vi kom oss fra Fredrikstad hjem. Ja, for dere hentet båten i påsken. Ja. Ja, nei, før påsken. Ja. Det var 3-4 uker, en måned før, kanskje. Ja. Og da var det kaldt? Ja, vi satt i parkas og skibukser og ultet opp til tå. Ja. 4 grader og 9 vs per sekund på vei hjem, så Glemte maten i bilen og satt der i 6 timer. Og motoren streiket av og sånn? Ja. Vi brukte 3 motorer på å komme oss hjem. Ok. Ja. En innbors, en 4S kortstamme som vi lånte av han vi fikk båten av. Og så fikk vi kjøpt en ordentlig langstammotor som tok oss det lengste stykket opp. Så det, var ikke, det gikk ikke smertefritt? Nei, det var flere ganger vi vurderte oss med. Ja, det var det. Men så gikk det greit. Du får få med Maritim-logoen etter. Ja, får det da, posten.